her bor jeg. Oi, oi, oi. Staselig. Gi meg to sekunder. Ok. Hva skal du? En skifte. Sånn. Da er jeg med. Første gang du tar deg ved solbrillen, du? Ja, nå er jeg hjemme. Ja. Så nå du liksom... Hvem er du? Nå Andreas. Nå Andreas. Ja, det mitt... Det mitt sted. Ja. Nå blir jeg nesten litt sånn flau, da. Plutselig så ble jeg litt genert. Plutselig har jeg kommet ned til deg. Se her, ja! Der pelsen! Der TIX. Der har jeg lagt han. Så det litt, det på en måte en sånn... TIX hjemme, TIX ikke hjemme. Her den. Ja, jeg går... Jeg vet hva du tenker, ja. Men nei. Jeg går faktisk ikke med den her inne. Platina. For 8 millioner streams. 9 millioner streams. Årets mest spilte låt. Hva du er mest stolt av, egentlig? Jeg mest stolt av... Det her liksom bare ting jeg får tilsendt. Fra plateselskapet og sånt. Men det jeg mest stolt av liksom... Det forholdet jeg har til fansen min, hvordan jeg, alle meldingene jeg får fra dem. Det litt kult da, å ha den her. Det jo kult, men det tar jo mye plass da. Ja. Wow. Det veldig lite ting her, egentlig. Så for meg at du hadde mye mer stash. Ja, du skulle kanskje ikke tro det. Men jeg liksom ikke så glad i ting. Jeg trenger en PC til å lage musikk, og så trenger jeg en telefon, og det egentlig det. Her studioet! Det her egentlig er 90% av tiden så lager jeg musikken her. For som du ser så er det ikke så mye elektronikk her, egentlig. Du skulle kanskje tro det var mer. Jeg trodde egentlig det var veldig mye mer. Når man starter med en ting så er det fort gjort å tenke at jo bedre utstyr du har, jo flinkere blir du. Men du trenger ikke det. Du kan gi meg en blokkfløyte og jeg skal lage en hit til deg. Det er ikke en utfordring. ikke gidd. Hva hadde en TIX betydd for deg når du var yngre? Jeg prøver jo på en måte å være den karakteren og vennen og støttespilleren som jeg tenker at jeg hadde trengt selv. Og TIX er på en måte liksom, han er på en måte en slags storebror da, for ganske mange. Wow! For et vær! For plass! Verdens største paraply. Går det bra? Får du plass?